Praha-våren var et forsøk på å moderere og myke opp kommunismen i Tsjekkoslovakia på midten av 1960-tallet. Eksperimentet ble kortvarig. Sovjetunionen ledet en Warszawa-pakt-invasjon av Tsjekkoslovakia. Natta til 20. august 1968 invaderte ca. 200 000 Warszawa-pakt-soldater og 5000 stridsvogner Tsjekkoslovakia for å slå ned Praha-våren. Etter en kort periode med liberalisering av det kommunistiske landet. Tsjekkoslovakene protesterte mot invasjon med offentlige demonstrasjoner og andre ikke-voldelige metoder. Da den røde armé rullet inn i Praha i august 1968, så møtte soldatene ikke-voldelig motstand, men et folk som sto bak regjeringen si, og som sto mot den sovjetiske kommunismens jernhånd. Men de var en lett match for de sovjetiske tanksene. De liberale reformene gjennomført av førstesekretær Aleksandr Dubček ble opphevet. Og normaliseringen begynte igjen under hans etterfølger Gustav Husak. Tsjekkoslovakia var en relativt ung nasjon. Landet ble dannet på slutten av Første verdenskrig. Og landet ble invadert av nazistene på starten av Andre verdenskrig. Deretter ble det frigjort av den sovjetiske Røde Armé i 1945. Tsjekkoslovakia lå mellom Øst-Tyskland, Ungarn, Polen og Romania. Tsjekkoslovakia var nok et østeuropeisk land som ble svelget av Sovjet på slutten av 1940-tallet. I 1946 tok kommunistpartiet makta i Tsjekkoslovakia etter et valg der de vant 38% av stemmene og 31% av de parlamentariske setene. I løpet av de to årene viste kommunistpolitikken seg å bli upopulær for mange tsjekkoslovakere. Mest bruk av politi og væpnet styrker, nasjonalisering av industrien, planer om å samle gårder til kollektivbruk og sovjetisk innblanding i tsjekkoslovakisk innenrikspolitikk minsket støtten til det lokale kommunistpartiet. Kommunistene forventet mest makta under valget, som var planlagt på midten av 1948. Men dette valget ble aldri avholdt. I 1948, med sovjetiske stridsvogner stående på grensa, grep tsjekkoslovakiske kommunister makta over nasjonen i et blodløst kupp. Sovjets leder Josef Stalin la press på de kommunistiske lederne i landet. Og landet ble drevet som en stalinistisk stat fram til 1964. Som i andre sovjetiske satellittstater, var det nye regimet hovedsakelig fokusert på industrialisering. I starten av 1960-årene hadde imidlertid Tsjekkoslovakias nasjonale økonomi begynt å stagnere. Landet var avhengig av matimport, men industrisektoren klarte ikke å matche herre med eksporten. For vanlige tsjekkoslovakere ble levestandarden raskt forverret. Mat- og forbruksvarer var begge vanskelige å få tak i og veldig dyr. Intellektuelle kritiserte den sentraliserte økonomiske planleggingen av den kommunistiske regjeringen. Bemerkelsesverdig for en østblokkstat, så begynte regjeringen å lytte. En gradvis liberalisering startet. I 1965 godtok regjeringen i Praha en pakke med foreslåtte reformer, som ble kalt den nye økonomiske modellen. Her er forslaget anbefalte innføring av kapitalistiske trekk, som fjerning av pris og lønnskontroll. Fabrikksjefer og byråkrater skulle gi større frihet til å ta beslutninger, slik at de kunne ta beslutninger etter ressurstilgjengelighet og markedets behov. Førstesekretær Antonin Novotnys problemer ble forverret av motstand fra slovakiske ledere, blant dem Aleksandr Dubček og Gustav Husak. De beskyldte regjeringen for å være dominert av tsjekkere. I Tsjekkoslovakia ble Aleksandr Dubček valgt til førstesekretær for landets kommunistparti foran stalinisten Antonin Novotny. I januar 1968 ble Novotny
erstattet som første sekretær av Aleksandr Dubček. Han ble enstemmig valgt inn av den tjekkoslovakiske sentralkomiteen. For å sikre sin maktbase appellerte Dubček til publikum om støtte for sine foreslåtte reformer. Det ble øyeblikkelig tydelig at Dubček ønsket en større endring av Tsjekkoslovakias politiske og økonomiske system. Han kalte sin spesielle ideologi for sosialisme med et menneskelig ansikt. Responsen var overveldende, og tsjekkiske og slovakiske reformatorer overtok ledelsen av landet. Den tsjekkoslovakiske sosialismen skulle være grunnleggende demokratisk, tolerant for debatt og forskjellige meninger. Individuelle rettigheter og friheter, som ytringsfrihet og muligheten til å reise utenlands, ville være beskyttet av loven. I april lanserte den nye ledelsen sitt handlingsprogram, som lovet demokratiske valg, større selvstyre for Slovakia, ytringsfrihet og religionsfrihet, avskaffelse av sensur, slutt på reiserestriksjoner og store industri- og landbruksreformer. Han ba om mer politisk frihet, inkludert mer deltakelse fra ikke-kommunistiske partier i den tjekkoslovakiske nasjonalforsamlingen. Dubček presset også på for en økonomisk politikk som ville sikre mindre statlig kontroll og mer avhengighet av fri markedsøkonomi. Til slutt insisterte han på å få større frihet fra sovjetisk herredømme, selv om han gjentok at Tsjekkoslovakia støttet Warszawa-pakten. Dubček erklærte at han tilbød tsjekkoslovakerne sosialisme med et menneskelig ansikt. Det tsjekkoslovakiske publikummet hilste reformene med glede, og Tsjekkoslovakias kultur begynte igjen å blomstre under det som var kjent som Praha-våren. I slutten av juni ble det publisert et skrift som ble kalt 2000 ord, og det ba om en enda raskere framdrift mot demokrati. Sovjetunionen og kommunistlandene Polen og Øst-Tyskland ble skremt over hva som syntes å være et nært forestående kollaps av kommunismen i Tsjekkoslovakia. Gjennom sommeren av våren 1968 foregikk det forhandlinger mellom Dubček og representanter fra Russland og andre østblokknasjoner i et forsøk på å få den tsjekkoslovakiske lederen til å løsne opp på reformene. Det sovjetiske politbyrået avholdt møter 15. til 17. august for å diskutere situasjonen i Tsjekkoslovakia. Den sovjetiske lederen Leonid Brezhnev advarte Dubček om å stanse reformene, men den tsjekkoslovakiske lederen gledet seg over populariteten sin og avfeide de tilslørte truslene fra den russiske lederen. Den siste dagen ga politbyrået ut en uttalelse om at alle politiske hjelpemidler var brukt opp, og at den tsjekkoslovakiske regjeringen ikke var i stand til å stå imot vestlig påvirkning. Politbyråets uttalelse var et ultimatum for Praha. De måtte avvikle reformene sine eller bli okkupert. Den tsjekkoslovakiske regjeringen ignorerte ultimatumet, noe som førte til et møte med Warszawa-paktlandene. På møtet begynte de å planlegge å rettferdiggjøre militære handlinger. Møtet i Warszawa-pakten erklærte Tsjekkoslovakia som en useriøs stat, og godkjente en invasjon. Dubček ville ikke delta på et spesielt møte med Warszawa-pakten i juli. Men 2. august gikk han med på å møte Brezhnev i den slovakiske byen Sierny. Natta til 20. august invaderte nesten 200 000 sovjetiske, østtyske, polske, ungarske og bulgarske soldater Tsjekkoslovakia i den største bruken av militærmakt i Europa siden slutten av 2. verdenskrig. På litt over en dag var hele landet okkupert. I løpet av en uke sto 750 000 utenlandske soldater i Tsjekkoslovakia. Væpnet motstand fra tsjekkoslovakene mot invasjonen var liten, men demonstranter dro straks ut i gatene
og de rev ned gateskilt i et forsøk på å forvirre inntrengerne. De invaderende soldatene ble skremt av responsen fra tsjekkoslovakiske borgere. Warszawapakt-soldatene ble møtt i gatene av sivile, ikke bevæpnet med våpen, men med ord, plakater og protester. Folk samlet seg i hovedgatene, utenfor offentlige bygninger, og blokkerte veier og trakasserte Warszawapakt-soldatene. Plakater og graffiti ble satt opp på vegger over hele byen. Regjeringen i Praha, ledet av Aleksandr Dubček, bestemte seg for å ikke bekjempe invasjonen. Så tsjekkoslovakiske styrker ble beordret til å bli stående i sine brakker. Fraværet av militær motstand overrasket de invaderende Warszawapakt-soldatene, som hadde forventet sterk motstand. I Praha tok Warszawapakt-troppene kontrollen over TV- og radiostasjoner. En gruppe demonstranter stengte seg inn i Prahas viktigste radiostasjon og sendte nyhetssendinger derfra. Mer enn 100 000 mennesker fylte gatene utenfor radiostasjonen i et forsøk på å beskytte dem mot tropper som ble sendt for å stenge den. På Radio Praha nekta journalistene å gi fra seg stasjonen. Og rundt 20 mennesker ble drept før den ble erobret. Andre radiostasjoner gikk under jorda og lyktes med å kringkaste i flere dager før stasjonene ble oppdaget. Medlemmer av den tsjekkoslovakiske regjeringen ble lokalisert og arrestert. Dubček og andre regjeringsledere ble arrestert og sendt til Moskva. Selv om de ikke ble skadet, så ble Dubček og hans støttespillere utsatt for intens press og trusler før de ble returnert til Praha en uke senere. I mellomtida fortsatte omfattende demonstrasjoner ute på gatene, og mer enn 100 demonstranter ble skutt i hjel av soldater fra Warszawapakten. Europas ikke-sovjetiske kommunister fordømte invasjonen av Tsjekkoslovakia som imperialisme. Mange utenlandske nasjoner, inkludert Kina, Jugoslavia og Romania, fordømte invasjonen. Men ingen store internasjonale tiltak ble iverksatt. Den sovjetiske invasjonen i august 1968 sjokkerte Vesten. I FN støttet flere medlemsland en resolusjon som fordømte den sovjetiske intervensjonen, selv om den ikke ble vedtatt på grunn av Sovjetunionens veto. Ikke siden 1956, da sovjetiske tropper gikk inn i Ungarn, hadde den russiske regjeringen brukt så stor makt på å få en av sine kommunistiske allierte til å følge sin egen politikk. Den tsjekkiske invasjonen var spesielt skadelig for forholdet USA-Sovjet. I juni 1967 møtte president Lyndon B. Johnson den sovjetiske statsminister Aleksej Kosygin for å starte diskusjoner knyttet til en rekke spørsmål, inkludert våpenkontroll. De ble enige om at Johnson skulle besøke Sovjetunionen i oktober 1968 for å fortsette samtalene. Den sovjetiske invasjonen i Tsjekkoslovakia fikk Johnson til å kansellere besøket sitt. Den amerikanske reaksjonen var relativt mild, hovedsakelig fordi USA var opptatt av Vietnamkrigen. Demonstrasjonene ble knust, og tusenvis av tsjekkoslovaker flykta fra landet. Mye av Tsjekkoslovakias elite flykta til Vesten. 27. august kom Aleksandr Dubček tilbake til Praha, og kunngjorde i en følelsesladet og tale at han hadde sagt ja til å begrense reformene. Rettroende kommunister inntok viktige posisjoner i regjeringen hans, og Dubček ble gradvis tvunget til å avskjedige sine støttespillere i regjeringen. Dubček ble stadig mer isolert fra både offentligheten og regjeringen. Etter at et antisovjetisk opprør brøt ut i april 1969 i Tsjekkoslovakia, så ble han fjernet i jobben som førstesekretær og erstattet av Gustav Husak, en praktiker som var villig til å samarbeide med sovjeterne. Dubčeks reformer ble avsluttet, og lederen ble erstattet med den sterkt prosovjetiske Gustav Husak,
som reetablerte et autoritært kommunistregime i landet. Mellom 1969 og 1971 innledde Husaks regime det man kalte normalisering. Det var egentlig en avvikling av reformene som ble innført av regjeringen Dubček. Reformistiske politikere, byråkrater og akademikere ble fjernet fra sine stillinger. Sterkere politimakt og sensur ble innført på nytt. Økonomiske kontroller ble gjenopprettet. Husak satt ved makten i Tsjekkoslovakia til slutten av den kalde krigen. Dubček ble senere utvist fra kommunistpartiet og fikk arbeid som skogvokter med base i Bratislava. I desember 1989 gikk Gustav Husaks regjering med på krav om å innføre et parlamentarisk parlament. Husak trakk seg, og for første gang på nesten to tiår kom Dubček tilbake til politikken som formann for det nye parlamentet. Det tsjekkiske parlamentet valgte deretter dramatiker og tidligere dissident Václav Havel som president i Tsjekkoslovakia. Havel hadde blitt berømt under Praha-våren, og etter det tsjekkoslovakiske sammenbruddet ble skuespillene hans forbudt og passet hans inndratt.